Er det ting under oss? For jeg må poppe med det nå. Jeg har med, jeg har med her. Med, med. Her. Oppå det her. Skal vi gi rundt oss her. Og så kan jeg droppe deg litt mat mens vi popper. Ja. Og så jeg dropper deg masse bruk. Ja. Har du noe wood? Ja, jeg har litt. Det er folk her. Det er folk her. Skal vi bare rifte? Jeg har rift. Eller vil du ta dem? Vi må se hvor de er først. Hvor er de først? Åh, de er nede. Han ene er jetpacka borte. Han ene har frappa. Han ene har ikke noe skyld. Han ene har ikke noe skyld. Jeg har litt dårlig. Skal bare ta den der launch. Men jeg har lyst til å gå ned til lute. Til han andre? Valle, vi hadde jo lute også. Ja, jeg tok en ting, og det var den her. Den lille tank. Stasje den der. Stasje den der. Han kommer. Han kommer. Ok, ok, ok. Burde gå opp, da. Her, her. De er her. Han suger. Han suger jo dritt. Jeg bare tasjer alt han. Jeg har sykt mye med. Hvorfor? Spes. Jeg skulle jette herfra. Ja, vi bare tar den vinden. Skal vi ta han karen? Hvor da? Jeg har hørt en karen glide, men jeg vet hvor det er. Nei, vi bare retter, vi bare retter. Der er han. Der så du. Jeg sverger ut han kjøpte nå. What? Jeg kan ikke bygge der. Jeg føler etter den. Han er dritlow. Hva er han? Jeg er etter han. Og der er ikke så low, men han ene er dritlow. Er de oppe på den der graven? Ja. Vet du, jeg kommer her her. Hæ? Ikke på han henne på den. Er de inne i den boksen her? Nei, det er de ikke. Jo, de er nede. Nei, han er her, han er her. Nei, de er der borte. Han ene karen er der. Hvor er han andre jet da? Vent da, jeg vil sjekke meg. Nei, de gikk. De glider bare, de akter oss, basically. Nei, det er stormen der. Jeg følger, jeg kvakker han, jeg kvakker han. Her, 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 her. Her, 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 jeg kvakker han. Nei, nå er det noe. Jeg kvakker skillet hans, jo, jo, jo. Det er en annen kar der, kvakker han. Kvakker han? Jeg har grappler, jeg følger etter han. Skillet hans er bort, bro. Jeg hittet han 33 white. Hittet han 33 white. Han er så død. 28 watts! Rytter vi deg? Det er en kart med meg. Det, jeg tok han ned. Han kastet sin. Jeg tok han ned. Ja, men det er en annen kar her. Åja, åja. Jeg tror hun drepte han andre. Hvor er han andre? Han har nok drept det. Han drept han langt vekk. For en pussy, ass. Han er bak den healen, jeg tror jeg. Nei, jeg ser han. Han er der. Ja, han er langt borte der. Han død. Han drept noen. Han tok en kart. Nei, han tok en kart, tror jeg. Ok, ok. Han har kroner, han har kroner, han har kroner, han har kroner. Hvis vi får han, vi får se om det er han da. Fordi hvis han blir helt død. Jeg tror du har han. Nei, filler han. Det er en kar, men han bygde oss og jetta. Jeg tror han har rocket launcher. Jeg går hit, jeg går tilbake, for jeg vil campe. Hvis han kommer fra takken. Nei, nei, kom igjen, bare bli med, bare bli med. Ja, hvis han, å, men det er... Han kommer jo til å gå og måtte ta karlet. Ja. Men jeg vil ta det droppet som er der. Jeg skal bare ta shotgun til noe som skjer. Har du rocket ammo? Ja, fire. Ja, ok. Jeg jetter til deg, jeg skal bare ta en chest. Jeg har veldig lyst til å campe, jeg har veldig lyst til å drepe det teamet, men... Hvorfor har du lyst til å campe? Det er jo gøy å manke opp folk. Ja, men campe på lute, sånn at når de kommer for å ta rebuild card, så kan man ikke bæsje på dem. Ja. Når begynte du egentlig å spille? Hæ? Når begynte du å spille? Chapter 2, season 5. Ok, ok. Wow, du ble god på veldig kort tid. Ja, jeg vet. Det var da jeg begynte å spille, basically. Eller jeg begynte chapter 2, season 2. Men... Ja,
vet, kan du droppe meg shotgun, RPG ammo? Ja, det ligger litt der, men kan du droppe meg? Ja, men det her er max, det her er max. Det er masse... Tusen takk, bro. Jeg tok resten sånn at du kan stekke. Her det er egentlig ganske smart å ha RPG. Ja, jeg har lilla. Ja, men jeg har hentet. Og så har jeg en lute der borte. Det er dritsmart å ha RPG som egentlig. Det er ganske mye nøkkel der, som er noe ute. Men jeg har lyst til å finne en annen kvar. Og det ligger masse lute der også. Vi bare jetter til det lute. Bil, bil. Og det er en kar på båtpressen. Åja, han gikk av, jeg så ikke. Og jeg har ikke noe hyggelig selv. Det er så fikk på meg. Åh, teamet nå, nei, så... Ikke du, fisk. Hva? Jeg blir pushet fra alle sider. Jeg hittet begge to whites. Begge to er whites. Han er på meg. Han er jetter. Det er folk på deg også. Jeg må jette. What? Hvor er du? Bare jet. Ja, men hvordan? Jeg vet ikke. De kommer jo bare til å følge etter meg. Hvordan kom du der bort? Jeg hadde rift. Jeg vet ikke om hvor du ser meg. Den er borte nå. Jeg håper ikke han følger etter meg, for jeg har ingen. Ok, jeg får healt litt. Ok, jeg er good. Tror ikke han klarte å holde følge. Nei, han skal rebooste, da jetter jeg, ass. Ja. Ok, jeg gøtler. At jeg bare popper den bussen, ass. Nice. Bare må ta bussen. At jeg jetter, ass. Det var masse loot der, så jeg prøver å finne. Jeg er one. Åh, medkit til deg. Åh. Ja, også minis. Og en lilla tak. Jeg vet ikke om du er interessert i den. Det er en blå. Ja, med, jeg trenger. Nei, men vi må jette til cirkelen. Jeg kommer til å dabbe av 15, jeg håper. Ja, men hvis du kommer deg hit, og du er langt fra, skal jeg ta den med til deg? Nei, du rekker det, du rekker det. Nei, jeg rekker ikke, ja, ok. Veldig. Jeg kaster den mot deg. Du rekker. Hvis du hadde vært inne i stormen nå, og begynt å poppe den, så hadde du rukket det. Bro! Sorry. Det var bra. Ok, jeg følger ikke. Jeg er også minus. Nei, takk. Og så nå har jeg den her til å gi meg noen kits. Har du en til mine? Ja, ok. Det var sykt eksterne. Ja. Fordi det var de to i den. Og så beamer jeg han, og så kom det noen andre bakifra, så jeg ble bare dritsvisset. Vi går og tar det nå. Så jeg bare, og så klarte han å crackle meg, så da bare dette. Jeg orket ikke. Jeg skjønner at du klarte å overleve det. Folk. Han så oss ikke, han går til droppet. Da tar vi han ved droppet. Vi bakker ikke brytten ut han ved droppet. Etter pisen han her borte. Han er ikke skyt. Ja. Dead! Ta ham med. Han har pump! Vil du ha den? Du trenger pumpen. Jeg er snill også. Kan jeg få en cannon? Ja. Vi har så bra loot nå. Jeg har den beste. Jeg har ikke med. Vent. Du tok egentlig minis i livet, men... Sånn. Ja, faen, jeg ga det ut, faktisk. Men du trenger ikke. Det er bra, du. Nice. Ta de hvis du har plass.
Jeg har den beste kombo. Jeg bare sier litt hand cannon attack. Åh, jeg har alt lilla. Jeg har lilla RPG, lilla pump, lilla SMG. Nice. Der, folk. Der. Det er kanskje vår største fiende da. Bro, det er de igjen. Det er de eneste igjen. Skal vi gå rundt, eller skal vi? Nei, de har sett oss. Ja, de har sett oss. Jeg har hittet en 71. Åh, det her er for overpower. Fortsett å gå opp, Jeg bare spammer de. Hittet en 71. De vet hvor det er. Jeg kommer opp. Jeg drepte han, No way. Han ene. Bra, han andre. No way. Oi, jeg så det. Nei, han er... Han gikk ned. Banka dritten ut da! Hva faen? Wow! Hey, can you fuck a cop car? With a pistol on my black, I'm a cop. Yeah, have you ever met a real star? Kan vi returne? Jeg går opp litt. Bare vent litt. Bare ready opp. Jeg kommer til å lade. Yeah, have you ever met a rich rockstar? There's no good stuff at this car. Huh? Pistol on my hip like I'm a cop. Yeah, have you ever met a rich rockstar? This ain't no good talk, this a club. My brand new Lamborghini, a cop car. With a pistol on my hip like I'm a cop. Have you ever met a real Nick rockstar? There's no good talk at this cop. Du er der, ja. Hallo, kan du høre meg? Ja. Sorry, jeg bare... Jeg reagerte ikke helt bush til deg når du endelig lander. Jeg har bugebånd. Var det ingen som droppet? Dance, bitch, dance! Dance! Nei, jeg kunne ikke, Wow, det gikk jo fint da. Jeg skal buge med Michelle Game, ass. All day long. Ja, Rift, vi kan jette etterpå, så. Yeah, today.